tre pakker fra eBay i dag. Som vi sier at det har kommet mer kitchen gadgets. Så skal det ikke være lett å åpne dette her. Du sier, som om du vet hva det er. Ja, det er noen egg separator. Ja, det var det det var, ja. Sikkert du husker hva du hadde tenkt, da. Ja, men det hadde jo vært greit om du følte med noe mer enn bare en liten plastikkpose, da. Det er jo bare å gå inn og sjekke på eBay-appen, det er ikke det, men... Den her har blitt foreslått av en av dere, så den har vi kjøpt. Ja, det er sånn... Etter forespørsel. Kult. Sånn å stikke ned i sitron eller lime, og så spraye. Ja. Den her er veldig bulky. What's this? What's that? Igjen, hvorfor sender den bare sånn liten, sånn, altså, og så skal jeg vite hva det er. Jeg må sjekke på appen, jeg tror jeg. Det var en grønnsaksgriller det her også, det blir jo da enda en til den videoen som skal ha de andre dere ser her. Da er jeg klar for en ny dag på jobb. Se, uniform. Uhu! Etter at jeg kjørte Pia, så har det egentlig gått i ett her hjemme. Jeg har sittet og omtrent sendt mail helt til jeg kom hjem. Ikke helt sant da, men jeg har i hvert fall svart på mye mail, fordi jeg og Pia og tre som vi har fått lov til å ta med oss, så vi skal ha med mamma, Robin og D på Escape Room i Oslo på tirsdag. Vi fikk mail av dem hvor de lurte på om vi hadde lyst til å komme og prøve, og det hadde vi selvfølgelig til. Det er jo kjempegøy. Så vi skal dit på tirsdag, det blir kjempegøy. Og da skal vi jo inn til Oslo på tirsdag. Vi skal være på Escape Room klokka 8, så vi kommer til å kjøre frem oss sånn mellom 6:30-7. På grunn av togstreiken så er det en del trafikk, ekstra trafikk inn til Oslo. Men så skal vi da parkere på Oslo S, og så går vi opp. For det var St. Olavs plass, lå det. Og nå, ifølge Google Maps, så var det ca. 10 minutter å gå. Så da kjører vi bare til Oslo S, og så parkerer vi der, og så går vi opp. Og det er veldig morsomt da at mamma og Robin og D har lyst til å være med. For det er jo moro å kunne dele sånne ting. Når sånne ting som det her skjer, så er det veldig gøy å kunne dele dem med vennene våre, og familien og kjæresten. Så ja, men nå skal jeg i hvert fall kjøre til jobb. Klokka er... 3:55, og da har jeg akkurat nok tid til å komme meg på jobben uten at det blir for mye trafikk, kanskje. Jeg håper i hvert fall det, så vi får se. Igjen så har jeg feilberegnet tida. Jeg brukte kun 10 minutter på jobb, og ikke en halvtime sånn som jeg hadde tenkt. Så nå sitter jeg, det bråker på undervista, men nå sitter jeg i bilen utenfor og spiller litt kabal før jeg går inn. Ja, jeg må underholde meg selv, skjønner du. Det som er positivt med disse fredagene her, er at jeg og Pia slutter samtidig. Både jeg og Pia er ferdig klokka 8 i dag, så da passer det veldig bra med sånn henting av Pia og kjøre hjem og sånn. Så det er fint. Når vi kommer hjem så skal vi prøve i hvert fall å filme noen videoer, fordi når jeg skal til det på søndag, fordi da kommer han hjem fra ferie, og da regner jeg med at jeg kommer til å bli hos han noen dager, så vi mangler noen dager til uka. Vi skal ha YouTube-dag på onsdag, som gjør at vi skal filme en del videoer, men... Vi må da likevel ta oss og filme noen av de videoene som skal ut tidligere i uka. Så det må vi gjøre når vi kommer hjem i dag. Hvor er kamera? Jeg vet ikke. Her. Du skal filme MT's video. Jobb, jobb! Du får skrive på lyset på bakgrunnen, da.
Jeg sitter og leser om Seymour. Hva er det for noe? Det er den her sånn TV-ting. Jeg klarer ikke å komme på, men det er sånn tydelig, jeg tror det er noe sånn, jeg vil ikke si noe alla Netflix, men så vidt jeg skjønte så kan du se det på PC-en og sånt, så det er liksom ikke sånn at du må ha boks på TV-en. Tok du med det som sto på badet og sånn nå? Ja, det var bare den tomme sjampoen, og så var det en dusjlampe. Vi vil gjerne få dedikere denne videoen her til Else Kåss Furuseth, fordi hun hadde så hyggelige ting å si om oss i saken som P3 skrev angående dokumentaren vi var i. Vi har linket den under her hvis dere har lyst til å gå og se på den. Tusen takk, Else, for det veldig hyggelige du sa. Det satte vi så utrolig pris på. Og her er en produkt vi har brukt opp video som er dedikert til deg. Tusen takk for at dere så på alle sammen. Kom igjen i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det! Vi skal hente mamma på fest, så nå er du ute og kjører sånn sent på kvelden når jeg holder på å fryse hjel. Men vi har i hvert fall kledd på oss da. Nappa! Nå er vi hjemme igjen fra å ha kjørt, eller fra å hente mamma og kjørt henne hjem. Og av en eller annen merkelig grunn så fikk jeg for meg det at mamma tydeligvis hadde flyttet til Albi. Så nå kunne hun bare svingt i motsatt retning av Albi, så jeg bare, hvor skal du? Hun var skikkelig sånn, helva, bare, ja. Hun gjorde bare, jeg skal kjøre hjem mamma og Nina. Og så jeg bare, jeg vet ikke, jeg bare spacet totalt. Jeg tror jeg er trøtt. Ja, men det var første gang vi skulle ut der også, så kjørte vi jo til Albi. Så måtte vi snu, vet du. Ja. Husker du det? Ja, jeg klør, jeg sa. Ja. Okay. Men nå sier vi i hvert fall natta, vi skal på jobb. Begge to. Maria er så snill at hun skal kjøre meg på jobb i morgen. Jeg er... Gjør og Jesper. Jeg er veldig, veldig heldig som har fantastiske venner som gjør at jeg slipper å ta bussen, for jeg merker jeg blir litt uvel bare å tenke på det. Så vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta! Mwah.